folkens! I dag skal vi faktisk reakte til en sang som en youtuber som heter Herman Plays har lagd. Så la oss bare hoppe inn i sangen da. Viktig med headset. Ellers hører vi ingenting. Da starter vi bare. Hvem er du? Wow. Those cinematics. North to the pole. Jeg liker jo måten å redigere på. Jeg elsker det. Hvem er du? Hvem er du? Ute flexer med min crew. Hvem er du? Hvem er du? Mine dollar de er blue. Hvem er du? Hvem er du? Med mitt kjønn og iPhone 7. Hvem er du? Hvem er du? Ikke noen har en clue. Jeg synes denne sangen her er sykt heftig. Jeg har hørt på den sånn, jeg vet ikke hvor mange ganger. Jeg har sikkert hørt den sånn 20 ganger, fordi at jeg synes den er ganske bra. Jeg synes den er fengende, så shit, så ja. Det er fisk, mann, jeg blir lei. Men penger, det kommer fortsatt med vei. Snakker du dritt, vi nokker deg. Slanger og snakker, bare gett under meg. Ey, mann, kom da unna meg, ja. Fuck alle fakes, kjøp bare dra. Du er ikke ekte, jeg har hørt det du sa. Jeg mekker penger, men skriver ikke hva? Hva? Jeg tror du har. Hitter en litt hvis jeg snapper din far. Hun sender melding, men får ikke svar. Er ganske crazy, det er sjanser jeg tar. Du kan ikke fortelle meg noe. Jeg mekker lag, kan ikke ta det med ro. At jeg er blokk om i dag, kan du tro. Dropper noen tusen på helt nye sko. Den der likte jeg. Det er sånn der, du går fra en sånn chill rap, og så kommer du til drop der det bare plutselig kommer sånn hype, sånn helt nye sko, og så bare boom. Jeg synes det var skikkelig kult. Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Uff. Jeg lurer på hvem som har lagd den biten her. Jeg tror det er en Wizard Hill, men jeg er litt usikker. Om det er han, så big shout-out to him. Ok, jeg sitter og synger på den hele tiden, sånn. Helt siden jeg har hørt på den siden jeg går klokka 10 cirka. Men uansett, tusen takk for at du så på. Trykk gjerne like, abonner, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra.